Hei du, så du klikket her for å sjekke ut vår podcast. Velkommen! Åh, oh, god dag du, det lytter. Ja. Han litt kul egentlig, han som hører på det. Jeg tror hun veldig kul, ja. Mm. Ja, han skikkelig kul, synes jeg. Ja, liksom altså, gul t-skjorte. Mm-hmm. Ja, ja. Alle liker han. Alle liker deg på skolen, altså bro. Men uh-huh. Ja, velkommen til vår nye podcast. Yeah, podcast. Med Yngve og Egil. Jeg Egil. Og jeg Yngve. Mhm. Så for at dere skal bli litt kjent med oss, så har vi laget en liste med 10 spørsmål som vi skal svare på nå. Yeah, jeg begynner. Første spørsmål. Så Egil, på en dame liker du rumpa eller puppene mest? Jeg synes det flere jenter som har finere rumper enn fine pupper. Så sant. Men fine pupper best. Jeg må si jeg uenig, altså. Taper. Nei, du som taper her da, men jeg må si rumpa bedre. Sånn, dine argumenter for hvorfor pupper bedre, hva greia? De mykere, finere, liksom nipplene da, liksom. Det de som gjør hele forskjellen. Ja, det pupper uten nippler, jeg kan si det rumpe. Jeg liker pupper selvfølgelig, men jeg verdsetter heller en skikkelig fast og full og god rumpe, altså, det må jeg si. For at, men tenk på hva som liksom du vet den dråpeformen noen ganger. Lukta og liksom ja, men puppene produserer deilig melk. Ja, da må du først få dama gravid, og da er du i stor trøbbel, altså. Ikke snakke munnen på meg. Men, jeg kan liksom, snakke munnen på deg som jeg vil. Hopp ut av munnen min, sett deg i hjørnet. Hysj. Ok. Sånn, jeg liker liksom den, du vet, når rumpere liksom er ganske store, da, så får de den bretten, liksom, under ved låra. Ja. Å, det seriøst deilig å se på, synes jeg, da. Mm, nipplene så deilig å suge på og slikke på. Men det rumpa også, synes jeg. Men ja, neste spørsmål. Vi kan gå inn okay. på det her episode 15. Hva ditt favorittobjekt? Mitt favorittobjekt? Jeg hadde... Eller nå for tida, så det senga mi, for at jeg kjøpte meg en ny seng. Men før i tida så var det en tøyskilpadde. En bamse? Ja, en liten bamse. Du kan tenke deg en moderne iPhone. Mm-hmm. Liksom halver størrelsen, den var sånn stor. Jeg vet ikke hva det var, men jeg måtte ha den med meg overalt til jeg ble liksom 18. Trøstet den deg da du var lei deg? Nei, det var heller at jeg ville vise den verden da. Og så lukta den så godt. Det var bare noe med den skilpadden, altså. Jeg måtte ha den med meg, hvis vi skulle på ferie for eksempel. Så måtte jeg ha den med meg for at jeg ville vise den verden da. Men ja, hva ditt favorittobjekt? Jeg vil si kjæresten min. Jenter er objekter. Objekter. Ja, bro. Feminister, come at me. Men seriøst, hva ditt favorittobjekt? Jeg vil si motorsaga mi. Her kommer jeg med mitt bløte lille kosedyr, og så du med... Objektet mitt kan sage stykker objektet ditt. Ja, ja, det er derfor jeg ikke liker ditt objekt, for at det er slemt. Og det spytter ikke ut olje, det spytter ut svette og maskuline lukter. Og... Men ja, mitt nye objekt nå må være senga mi, som jeg har nylig kjøpt. Ganske, ganske deilig. Mm. Der skjer det nok mye spennende. Oh, det er masse soving i den, altså, bro. Oh, det kan lytterne få høre mye om senere. Oh yes, snorking! Ja. Spørsmål 3. Har du lyst til å bli kjendis? Det kommer an på hva slags kjendis. Hvis det er en kjendis som kjent for å gjøre gode ting, så ja. Men ikke som ellers, tror jeg. Har du lyst til å være kjendis, og hvordan type i så fall? Jeg hadde likt å vært sånn anonym kjendis, sånn som vi kanskje kan bli nå, fordi at vi heter jo egentlig ikke Egil og Yngve. Vi er bare anonyme, sånn at vi kan snakke om hva vi vil, uten at folk bare, åja, så du, var du som knullet en zebra da du var i Afrika? Ja! Men jeg hadde ikke likt at folk kjente meg igjen. Jeg tror jeg hadde gjort det, altså. Mm. Som sagt, okay. Kommer han på hva slags kjendis jeg er. Neste spørsmål. Hva ditt spirituelle dyr? Jeg er nok en slange. Jeg føler meg som en slange. Du er sleip og lurerimester. Mm-hmm. Bare ligger helt stille til det plutselig kommer noen, og så angriper jeg dem. Med lidenskap og kjærlighet. Med kjærlighet, da.
Hva er ditt dyr? Jeg må si det er bjørn, egentlig. Jeg er ganske hårette, jeg liker å sove og... Skogens konge? Nei, det er det inne. Ah, sorry. Ja. Men, ja, ja. Spørsmål 5. Din favoritt nettside? Pornhub. Pornhub? Ja, utdyp. Utdyp for det. Jeg liker porno. Ja, ja, ok. Rett og slett. Altså, jeg synes liksom det er fantastisk da, at disse menneskene leverer det produktet til meg. Jeg er så glad i det de gjør, og de gjør det for meg. Har du snakket med kjæresten din om det her? Eller er hun med på den fantasien, eller det bruket av den siden? Det er blant vi har sex mens vi ser på porno, ja. Om det er den skittne type porno-seng med kjæresten din, da? Det er den du ikke skal gjøre. Jo, men jeg synes det likevel er fantastisk at jeg har det. Ja, at du har alternativer, liksom? Ja, ja, ja. Og hvis jeg skulle blitt single, så er det jo enda bedre, sant? Sånn selvservice, liksom jerking, liksom? Mm-hmm. Jeg gjør det uten noe annet medie enn bare huet mitt, yes. Er det en fetish du har, eller noe sånt, sur? At du greier ikke å tenke på den fetish-tingen, du må også se det. Det bare liksom hakker så mye for meg å si hva jeg tenker på, da. Det er liksom mye viktigere hva jeg ser. Åja, så du er visuelt tilfredsstilt, liksom? Mm, mm. Mens jeg er mer, holdt jeg på å si spirituelt, men for at hvis jeg bruker fantasien da, så kan jeg få inn så sykt mye rart. Hmm. Iblant så drifter jeg litt av, og så må jeg ta meg selv igjen, og oi, ikke gå inn i den delen av huret, altså, det, det går ikke. Hva er din favorittnettside? Min må være YouTube, egentlig. Jeg ser på en hel masse drit der. Det er bra at begge to valgte en video- nettside, noe relatert i hvert fall. Ja, og nå er det et seriøst spørsmål. Ok, ja. Mm-hmm. Er du klar? Med lidenskap, vær så snill. Før du dør, mm-hmm. Har du lyst til å prøve å suge en dildo? I de sekunder jeg har sett det spørsmålet her oppe på lista her, så har jeg tenkt, og jeg må si nei, ja altså. Jeg tviler på at du har samme svar. Man må prøve alt før man dør. Sånn. Ja, tenk hoppe liksom, i vulkaner og sånt. Det... Så tenk hvor mange som har prøvd å suge en dildo-lignende, kukelignende ting i løpet av livet sitt. Da. Du må jo vite hvordan det er. Jeg tror alle har det. Det er en viktig del av det å være menneske. Ja, tenk da, du har fått en lollipop av mora di, og det var 5. Selvfølgelig putter du det hele i munnen. Ja, men det er litt annerledes. Tenk hvis du har naturtalent da, til å suge. Ja, nei, du får suge på de dildoene selv. Tenk hvis det er skikkelig gøy, da. Liksom få den så lengt ned i halsen du kan uten å kaste opp, og liksom skikkelig jobbe på det, da. Sånn, liksom. Jeg har liksom ikke i det hele tatt lyst til å være nær at en dildo, egentlig, i mitt hele liv. Ikke være nær at en gang. Nei, nei, for at du nevnte det med at, å prøve ut spyrrefleksen din, da. Eller jeg, det var sånn det er det du prøvde å komme frem til, i hvert fall. Noe. Jeg har ikke en spyrrefleks, tydeligvis. Jeg har en gaffel her. Hører dere det, folkens? Jeg har en gaffel. Nå skal jeg stikke den så langt ned jeg kan før den stopper, sant? Nå skal jeg gjøre det, nå gjør jeg det. Og jeg spyr ikke. Veldig bra podcast-materiale. Ja, det er det, ja. Gjøre ting visuelt. Jeg er villig til å liksom gjøre sånn på podcasten, for dere lytter det der ute. Jeg vil nærmest kvele meg selv med en gaffel. Men... Greit da, jeg skjønner. Du vil ikke. Jeg vil ikke gjort det. Mm. Jeg vil ikke suge en dildo. For at en dildo er liksom i form av en penis. Mm-hmm. Jeg hadde liksom bare lyst til å prøve i sånn 1 minutt eller noe, eller bare et halvt minutt, bare for liksom, hvordan leppene liksom går rundt, og liksom om det liksom er litt sånn, det er liksom som å suge en kjærlighet da, bare at du liksom kan virkelig ha litt tempo, litt fart og litt passion, litt lidenskap. Sånn, da jeg så det spørsmålet på lista, så visste jeg ikke at vi skulle gå hit, altså. Jeg tenkte liksom at begge to skulle si nei, og gå videre. Okay. Men nei da, nei da, du har lyst til å bare gi en real blowjob. Nei, du får suge på de dillene selv. Men ja, okay. Neste spørsmål. Hva er du mest redd for? Jeg vil si å bli surprise buttfucka. Ok. Sånn om i dusjen i en svømmehall eller noe. Ok, så etter gymmen, du er liksom svett og litt sliten, og så at han der rare i klassen skal bare ramme opp i rumpa, liksom. Ja, for at jeg har hørt at det er veldig vondt.
Er det liksom, er analsex noe du hadde liksom... Ikke på meg selv, hva faen? Kanskje, jeg vet ikke. Jeg er enda ung og uvitende. Kanskje det er skikkelig godt. Åh, oh, fuck. Men du, hva er du mest redd for? Det er ganske vanskelig, siden jeg også er ganske modig. Men jeg må si at dama mi skal være utro mot meg, tenker jeg. Ser den. Jeg tror det hadde vært en ganske syk knusing av min psyke. Mm. Og jeg ikke hadde følt meg lik etter det ganske lenge. Ganske ja. Traumatisert. Det hadde vært vanskelig å stole på fremtidige kjærester og sånn. Ja, veldig, faktisk. Mm. Hva er din favoritthobby? Før i tida så var det turning, men så fikk jeg noen skader og litt sånn bla bla bla. Men nå er det, jeg tipper det er gaming og tenking, siden jeg har et rart hue, jeg liker å tenke på mye, mye rart. Men ja, hva er din favoritthobby? Jeg ville nok sagt hunden min. Det er gøy å holde på med han. Du får liksom personlig... Tilknytning? Ja, nei, du blir liksom... I psykologiveien, så liksom du blir sosialt mett, på en måte, for å si det lett. Mm. Du liksom trenger ikke så mye sosial kontakt med mennesker. Og så liker du ikke mennesker, er det det du sa? Ja, ja. Ja. Neste spørsmål. Hva synes du er det beste ved deg selv? Det beste ved meg selv, det må være at jeg kan bytte personligheter ganske effektivt, fort. Mm. Sånn... Jeg jobber med barn og ungdom, så jeg må være ganske snill og empatisk. Så etter jobb så skrur jeg på min slask personlighet, hvor jeg bare er en slask. Ja. Og så da er jeg med venner, eller deg, for å si sånn. Så er jeg en vennlig kar, håper jeg. Må du svare på. Men ja, hva synes du det er det beste ved deg selv? Jeg er ganske flink til å snakke med, sånn som de gangene vi har møtt på politiet og sånn da. Jeg føler at jeg er ganske flink til å liksom snakke med de for å få de til å ikke anmelde oss, for eksempel. Ok, folkens som lytter der ute, han har prøvd å snakke seg ut av situasjoner, mens jeg har bare vært snill mot de, og jeg har blitt også latt gå. Ja, så. Men sånn som lærer og anmerkninger og sånn, der var jeg også ganske flink til å snakke meg unna det. Ellers så kan du bare være som meg og bare ikke gjøre så mye rart og møte opp på tida. Ja, ja, da blir livet kjedelig. Ja, ass, liksom sette opp livet ditt bra i fremtiden. Det er kjedelig, ass. Haha, taper. Ja, ass. Nei, du har sikret en god fremtid. Fuck deg. Fuck deg. Ja, siste spørsmål. Yngve, hva er det verste med meg? Vel, det er en hel katalog å velge mellom her. Men... Det verste tror jeg må være at du er ekstremt utålmodig. Jeg liker å ta meg litt tid. Precis, så... Jeg liker å ta meg litt tid, sant? Ja, men så... når jeg sitter ute og venter på deg, så er ikke det tiden hvor du skal ta deg tid. Ja, hvis du ikke er såpass kompetent at du greier å ha det gøy med deg selv i 10 minutter, 5 minutter. Ja, ja, så... vil du bare sitte i bilen og runka, er det det du sier? Nei, eller bare dratt opp mobilen din, eller tenka på ting, eller fiddla med et par ting du har i lomma, eller noe, jeg vet ikke. Mm. Men ja, la oss snu formulaen. Hva er det verste med meg, rundt at jeg er treg? Nei, det er vel det at du er treg. Ja, ah, ok. Sånn at du sier, ok, jeg kommer opp til bussholdeplassen sånn 16:00, og så kommer du sånn kvarter senere, sånn... Dere greier å fylle ut et kvarter av deres tid. Jeg har ikke noe imot at jeg må vente et kvarter. Det jeg har noe imot er at jeg ikke vet når du kommer. Sånn, jeg tror sånn, hvert sekund nå, så går du rundt hjørnet der. Hvert sekund nå, i sånn et kvarter. Det er sykt. Så du er avhengig av meg, altså. Det er sånn at du er control freak. Du liksom har kontroll på hvor jeg er. Jeg er så avhengig av deg, baby. Oh, yeah, baby, baby, jo. Men ja, det var... de 10 spørsmålene vi hadde stilt, og selvfølgelig blir dere videre kjent med oss i episode 100, da vi skal ha spørsmålsrunde der også. Det er neste spørsmålsrunde. Men de kan begynne å forberede spørsmål allerede da. Ja, ja. Ha en liste. Ah, ok, episode 100. 100 spørsmål. Ja. Dere kjære lyttere der ute, meg og Egil, vi er litt sånn diskusjonsmennesker. Vi liker å diskutere med hverandre. Og... Det er vel først og fremst sånn vi kommuniserer med hverandre. Ja. Å være uenige og krangle og
hive ting på hverandre og sånn. Og tråkke hverandre i ansiktet. Skal du ta av det igjen? Ja, ja. Nei, nei. Det første jeg hadde tenkt nå er å la lytterne få vite hvor rar din stilling er til Facebook-forhold, egentlig. Det er viktig. Det er en viktig del av et forhold. Ok, så sett opp ditt argument nå. Ok, så jeg mener at hvis du er sammen med noen, men ikke er sammen med den personen på Facebook, så er det noe galt med forholdet. Sannsynligvis, som oftest. Jeg har aldri sett at det ikke er sant. Jeg har vært i den situasjonen før i tida. Jeg, at jeg har, for at, en, hvorfor skal jeg gidde? Og hvis ikke damen har spurt om, skal vi kjente på Facebook? Så har jeg liksom gjort det da, men jeg har ikke tenkt at det er en big deal. Det er ikke en big deal å si til alle du er venner med på Facebook at, øy, jeg har fått meg en ny kjæreste. Ja, men da man liksom er, da man menger seg med venner da, og du er med kjæresten din, så ser jo de det. Bare de du er liksom, går rundt til vanlig da, ikke de som er sånn, ja, jeg blir jo bestevenner på ungdomsskolen, og nå bor jeg på andre siden av landet. Ja, men du sier jo det til de da. Nei, ikke nødvendigvis. Ja, greia mi er at... Så hvis du hadde sagt til alle du er venner med på Facebook, og skrive en melding til alle sammen... Nei, det er ikke det jeg sier. At, jo, men hvis du hadde gjort det... Mm. At jeg er sammen med den jenta her. Da hadde det vært en stor greie, sant? Jeg hadde liksom kommunisert mye. Det hadde vært veldig irriterende, ja, men... men liksom... Men er det noe galt hvis du har lyst til å skjule forholdet? Det er ikke det at du skjuler det, for at hvis du skjuler det, da er det sånn der, ikke si det her til noen. Men du skjuler det ikke om du sier det til mennesker. Du skjuler det jo fordi du ikke er med til vanlig. Men som sagt, greia mi er at da du er glad i en jente... Mm-hmm. Du har lyst til å bli sammen med, jeg tar opp Kai og Kaja da, for eksempel. Ja. Kai, han har en bestevenn, sant? Mm-hmm. Ja, for eksempel. Sannsynligvis så kommer Kai til å ha snakket om Kaja til sin bestevenn, og det sammen med Kaja, snakker med sine venner. Ja. Og de sier det jo med en gang til sine bestevenner, øy, meg og Kai, slash Kaja, vi er nå sammen. Vi kyssa på kinn og alt, og så... Ja, hoho, ikke gå for langt her, det er podcast for alle aldre her. Men ja, så med en gang så tror jeg at det er ute blant mennesker da. Det er ikke noe man vil skjule, det er noe man er stolt av på en måte. Du har liksom jobbet for det her, og du vil dele det med folk. Jo, men hvis det er noe du har lyst til å skjule da, da vil du aldri bli sammen på Facebook, sant? Sånn at når du hører om noen som er sammen, men ikke er sammen på Facebook... Så er det første du tenker at, har de noe å skjule? Er det en grunn til at ikke de vil gjøre det offentlig? Det jeg tenker er, de har sikkert ikke kommet rundt dere enda. Sånn hvis det er første uka da, da ser jeg det. Men liksom hvis jeg har vært sammen i sånn 3 måneder, og så er de fortsatt ikke sammen på Facebook, og de er aktive på Facebook, så tenker du da et eller annet sånn, ok, det er noe de skjuler. Det er noe som jeg kjenner et par som er liksom 3 år inn akkurat nå, og de har ikke gjort det på Facebook enda. Ja, og det er sikkert noe gært med forholdet deres. Du må innrømme at du tenker det, du. Nei, det jeg tenker er bare, ok, de har ikke giddet å gjort det. De synes det er unødvendig. Kanskje for at de to er ganske populære blant folk, og folk vet hvem de er av det. Så folk vet jo at de er et par. Jo, men Facebook er jo det viktigste i livet. Ja, det er det som er litt synd da med menneskeheten, at Facebook har plutselig blitt en svær greie, bare sånn, dere, jeg får alt fra Facebook til alle middagene mine jeg skal ha, det er på Facebook, ja, handlelista mi på Facebook, kalkulator på Facebook, og alt. Jeg ser det at det er litt trist. Jeg ser det. Det er veldig, veldig trist, synes jeg. Mm. Men, det er jo sånn verden er, og når du har lyst til å skjule ting for Facebook, så er det noe galt, altså. Ja, der er vi klart helt uenige. Men... Som hvis du har AIDS da, så deler du ikke det på Facebook, sant? Og hvis du er i et dårlig forhold, så deler du ikke det på Facebook, sant? Samme greia. Jeg deler heller ikke hva jeg spiste til middag i går. Nei, for det er ikke viktig. Det var favorittmaten min, liksom. Det er ikke viktig. Og favorittmaten min er sykt kult. Det er de som deler det også. Så. Ja, sant det. Dere som deler middagene deres, slutt med det. Jeg er ikke så interessert. Ja, og slutt å høre på podcasten. Vi vil ikke ha sånne som deg som lytter. Nei, pøls og chips, liksom. Trenger du et bilde på Instagram av det? Du trenger ikke det. Nei, jeg trenger ikke det. Alt kommer ut samme farge uansett. Det er bra du gir gode filosofiske råd på podcasten. Ja, ja. Yngve sier, ikke bry deg om hva du spiser. Alt kommer ut samme farge uansett. Ja, sant?
quote det og legg det på Facebook. Ja, det er mitt nye forsidebilde. Om du finner ut hvem jeg er, så er det mitt nye forsidebilde. Vi kan ha en Facebook-side til podcasten, så at folk kan dele det derfra. Ja, ja. Åh, supert. God idé. Ja. Takk, takk. Tilbake til den Facebook-diskusjonen da. Ja. La oss si at du er homofil. Ah, ok. Ja, jeg kjenner faktisk en homofil som er i et forhold akkurat nå. Og han er ikke satt opp som Facebook-forhold. Mm-hmm. Det viser ikke på hans profil, i hvert fall. Enda en som ikke gidder. Jeg tror det er bare deg, egentlig, som bryr deg om det. Ja, men tenk da, hvis du ikke har kommet ut til familien din, at du er homofil, sant? Da er det liksom noe som er liksom på en måte galt i forhold, da, for at ikke de tør å være offentlig, sant? Ikke at det er noe galt å være homo, men liksom... Det må ikke være noe gærent. Det kan være at de har samme tankegang som meg, bare, ja, Facebook betyr ingenting. La oss bare fucking være glad med hverandre i stedet for å tenke på Facebook. La oss si at begge to har 500 venner, da, så er det sånn oppimot 1000 folk som ser at de har blitt sammen. Tenk, du så hadde liksom vært på en scene da, inne i byen, og så er det 1000 folk som ser på, og så sier dere bare sånn, «Øy, vi to er sammen». Så jeg vil si at det er viktig. Men hvis Facebook er så viktig for deg, bruker du Facebook til nesten alt? Det er ikke viktig for meg, jeg bare sier at det er en viktig ting å bli sammen på Facebook. Det er ikke sånn at jeg vil at det skal være sånn. Men det er en stor greie hvis du blir sammen på Facebook. Og det er sannsynligvis noe galt hvis du er sammen med noen lenge og ikke gjør det offentlig på Facebook. Ok, så i denne situasjonen så er begge to aktive på Facebook. Mm-hmm. Ja, det er jo liksom... Som sagt, ja. For at folk bryr seg... Jeg tenker at folk som er i forhold på Facebook gjør det bare fordi at det er forventet av dem nærmest. Og at de ikke tenker sånn, åh, nå skal vi vise at vi er sammen på Facebook, det er så kult! Men ikke sant, hvis du er stolt over kjæresten din da, så har du lyst til å dele det på Facebook. Ja. Hvis du liksom bare, åh, jeg har fått en 10 av 10 jenta, og jeg har skikkelig lyst til å vise deg alle venner på Facebook, så har du lyst til å dele det. Ja, hvis du er en dirtbag, og du bare tenker, åh, jeg vil heller vise Elisabeth frem til alle enn å bare kose meg med hun. Men du skjønner jo hvis man har lyst til å vise frem Elisabeth da, for Elisabeth er liksom så deilig. Men med forhold, ja. Tror du liksom det er best å være heterofil, sånn en gutt og en jente, eller homo? Sånn, hvis du kunne valgt, ville du vært homofil? Sånn du formulerte spørsmålet der, så kommer jeg til å fornærme folk uansett hva jeg sier. Ja, sant. Og sånn, nei, jeg vil ikke være gay. Men jeg har homofile venner, jeg... Ja, ja, så vi innser jo det at det ikke er et valg for folk da, sånn at vi kan liksom ikke... Jeg synes det er mer negative sider om du er homofil. Ja. Ikke for å være slem, men det skjer at folk blir mobba for at de er homofile. Ja, i hvert fall i sånn ung alder da, sånn. Men når du er voksen, så er det sikkert ikke så mye. Ja, ikke sant? Det er sånn, jeg er homse, bare sånn, ok, har du den rapporten jeg spurte om? Mm. Det er liksom ikke en big deal i det hele tatt. Det er bare, ok, sånn er du. Mm. Samme av det, jeg har brunt hår. Men i ungdomstida da, så er det en stor greie. Ja. For at folk er så usikre på seg selv, og folk tørster etter å kunne hakke ned på andre. Ja, jeg skjønner hvis det er liksom ganske vanskelig. Hvis du liksom i ungdomstida bare, åh, jeg er homofil liksom, så kan du liksom få sånn der, åh, hva er det som er gærent med meg, og liksom, litt sånn dårlig selvtillit da. Jeg er ikke som de andre og alt det der. Ja, ja, og du kan ikke få barn. Åh, nei, åh, grine sekker med dritt og spy, åh nei. Mm-hmm. Men, godt poeng. Unnskyld, folkens. Godt poeng. Ja, men på den andre siden, på heterosiden, så er jenter, de er jo skapere av drama. Men gutter er mer utro. Ja. Hvis din største frykt er at noen skal være utro med deg, ja, så er det jo ganske dumt å være homofil, siden gutter er jo selvfølgelig mer utro enn jenter. Ja, og det er der min plan kommer inn, at jeg ikke skal være i et fast forhold med noen, bare å ha side bitches, liksom. Side bros. Side bro. Men ja, det er liksom en sånn taktikk jeg hadde gått for, da. Hmm. Selvfølgelig kan jeg bli kjempeforelsket i Nils, og han har kjeks med Elias, liksom, og ikke meg. Du hadde sikkert blitt lei deg. Da hadde jeg kanskje følt meg litt lei meg, men jeg hadde ikke vært i et forhold. Du så trengte en livspartner til å guide deg gjennom livet, og når du ble gamle så kan du se tilbake på mindre hadde sammen da dere var 21 ja, men, år og kyssa på en benk. Ja, men jeg har jo Steam-accounten min, så jeg trenger ikke det.
Ja, Dark Souls, ja. Mer enn nok. Hvem trenger vel kjærester når man har spill? Det... ikke jeg, i hvert fall. Sorry for at jeg var litt teit, altså. Det burde jeg skjønt selv, altså. Sorry. Ja, sant? Mm. Åh, skam deg. Skammer meg, men... skammer meg. Men ja, hva mener du da? På en måte så ville jeg heller vært sammen med en jente. De er så deilige, og pupper, og søte, myke ansikt, og deilige romper, og to hull du kan bruke. To hull. Ja, men jeg trenger ikke to, da. Det er jo to hull på en gutt også, og det er tre på en jente. Ja, men hvis du vil at kuken din skal stinke bæsj, så go ahead, vær homofil, men... Den så jeg ikke. Mm. Jeg tror jeg holder meg helt, tror jeg. Men det som har vært kult med homo er at du har sånn... Du er liksom en helt, da, hvis du kommer ut som homofil. Du kan liksom gjøre hva du vil. Nå ser jeg for deg at du sniker i en kø, da. Ja, jeg tenker det, det gjelder alt, da. Og så er det en fyr som bare, oi, hvorfor sniker du? Og så kan du bare, ikke snakke til meg sånn, jeg er homofil. La meg gjøre som jeg vil. La meg bestemme over kroppen min. Du, det var bare 700 kroner verdt av klær. Jeg er homofil, jeg fortjener dette. Ingen hadde sagt noe etter det. Alle hadde bare, alle hadde sagt noe etter det. Homofil, ja, helt. Alle hadde bare sagt, oi, du, jeg vet du er homofil alltid, men bakerste køen. Jeg tror ikke noen hadde sagt det. Det tror jeg, altså. Tror du får lov til å gjøre mye mer, sånn sosialt, hvis du er homofil? Du får lov til å eksperimentere mer, og... Da det gjelder damer og sånn, så ja. Bryte lov, liksom, ja. Hvis du liksom avbryter en dame midt i en setning... Ja, ikke sant? Du, så kommer dama til å si... Ikke snakk nedlatende til meg! Men hvis du er homo, så er det sånn, du, jeg er gay, shut the fuck up. Jeg hadde elsket å få lov til å gjøre sånn som jeg ville. Jeg liker penis, så hold kjeft. Jeg tror jeg ville likt å være en gutt. Og i tillegg så tror jeg det er liksom, hvis du ser på det sånn helt sånn klinisk da, så tror jeg det er bedre å gi oralseks til en gutt enn til en jente. Ja. Sånn. Kommer an på hvor... Ikke for å mobbe vagina liksom, det er fantastiske ting, men... Ting. Men jeg tror liksom en penis liksom, hvis den er vatt, enklere å vaske da. Ja, selvfølgelig. Jeg ser min penis er mye renere enn en hver vagina. Hvis du vasker den, så... Nei, uansett, egentlig. Så, men ja. Du ville valgt å vært hetero? Jeg vet ikke helt det. For at jeg er ganske lei av jentedrama akkurat nå. Og skulle gitt en del for å kunne slippe unna jentedrama for resten av mitt liv. Men tror du ikke liksom at når jenter blir eldre da, som når de går inn i sånn 30 og 40 år, tror du ikke de er liksom mindre drama da, at det går over den perioden i livet deres? Ja, det kommer an på hvem dame da. Men ja, helt riktig, de blir mer modne og ja, kanskje drama går over. De liksom ser 30 på bursdagkaka, og så bare, oi, nå må jeg slutt å være så fucking tight. Mm. Jeg er ikke 20 lenger. Så vi kan være homo frem til vi er 30, og så kan vi velge å bli hetero igjen. Ja, supert. God plan. Jeg tror vi velger det. Alle vet jo det at man kan velge å være homo eller ikke. Sånn, seriøst, alle vet jo det. Ja, hvis du følger religionen din, så. Sant, sant. Jeg vet dere homofile der ute, dere er vakre mennesker. Som regel, alle sammen. Alle våre lyttere er vakre. Åh, la oss kysse litt rompe. Dere er alle vakre. Åh, så vakre. Vi er så glad i dere. Du, håret ditt i dag. God damn. Åh, kan jeg suge deg mens du la spiller Dark Souls? La meg slikke rumpa di. Jeg skal tape på Super Smash for deg. Mm. Det er ganske big deal, altså. Hallo. Shit. En av grunnene til at vi startet podcast er vi har gjort ganske mye rart sammen. Veldig mye rart. Ganske mye pinlig også. Litt sånn ulovlig ting og... Nei, aldri du. Nå har du sluttet å tulle. Aldri ulovlig ting. Ikke noen ulovlig ting. Nei. Da vi blir konfrontert av politiet, da, det er da historien er så mye bedre å fortelle, synes jeg. Det er en bedre historie da, ja. Men vi er jo på en måte ikke slemme. Vi er bare ute etter eventyr. Ja, litt moro. En del historier som vi kommer til å fortelle. Mm. Mm. Har du et eksempel til en vi kan fortelle nå, eller? Den der biljakta. Ja, biljakt i Mitsa sentrum. Husker du hvordan det startet? Ja, du hadde lånt bilen til faren din, tror jeg. Ja. Vi fant fire ungdommer, og så vi provoserte de med masker og sånn. Vi hadde masker på. Vi provoserte de ikke, vi bare tullet og kjørte forbi og liksom bare...
Hva skal dere for det? Camping? Skal vi campe i hagen da, eller? Vi spurte om de skulle sitte på... Ja, de var bare frekke tilbake. Ja, de var sånn... Hvorfor bryr du deg? Nei, ass, bro. Nei, ass. Jeg skal campe i hagen. Jeg snakke med random folk. Være hyggelig mot folk, det har jeg ikke lært enda. Men vi hadde en kar bak i baksetet som så ganske rar ut da. Det er det, en av de første tingene de liksom kommenterte da de skulle være frekke, var sånn, hva er det bare fyr bak i der da? Down-syndrom, eller? Da ble vi litt sånn sitte på dem, tror jeg. Eller jeg ble det i hvert fall. Jeg hadde lyst på heaven. Heaven. Så vi fulgte dem hjem til hvor de bodde, og kom tilbake klokka 12 på natta eller noe, tror jeg. Ja, vi hadde lyst til å få dem til å komme ut og fortelle hvorfor ikke de skulle campe likevel, fordi de sa at vi skulle campe. Ja, så vi stod og ropte etter det, og kastet litt ting for å få oppmerksomhet. Mm-hmm. Og så begynte de å bli sure, disse surpumpene. Ja, selvfølgelig. Uffa meg. Mm-hmm. Så en eldre kjæreste som var... Han var 20 eller noe. Ja. Skikkelig sånn douchebag, sånn råner. Sånn. Ja, selvfølgelig hadde han hockeysveis med krøller. Og, ja, ja. Han, skulle ta oss da. Han begynte å han løp ut og bare, vi tar dere. Så vi løp jo til bilen. Ja, kjørte av gårde. Men det så han da, så han kjørte etter i sin sportsbil. Og så var vi i gang. Så var vi i gang. Hvor fort var det vi kjørte... Først så kjørte vi sånn der 30-zone i sånn 60. Noen kjappe svinger og... Og fy faen, jeg ville bare ristne litt sånn fort, sant? Og det var ikke planlagt å ha en sånn car chase, det bare... Det bare ble sånn. Ja, jeg hadde lyst til å komme unna, han lå så nærme, og så bare gikk det fortere og fortere. Ja, så etter hvert så fant vi oss i 140 i 60-zona. Jeg bak rattet, og du som fortalte meg hvor jeg skulle kjøre, og man hang på... For at du er jo... tilbakestående da, det gjelder å finne ut hvor du er. Og jeg bare, ok, ok, ha fortsatt bakvars. Ta til høyre, ta til høyre. Ok, ta til venstre. Å, fartstump, fartstump. Bra, jeg har fartstump. Jævlig for å ha fartstump. Å, gassa opp igjen. Ja, det her skjedde i sånn et kvarter, hvor vi bare jagda han fyren da. Jeg satt kursen inn mot byen, for det jeg håpet på var at det skulle bli rødt lys akkurat etter vi hadde passert. For da hadde vi hatt muligheten til å... Jeg tror ikke han hadde brydd seg. Og bare for å merke, jeg var en helt fersk sjåfør, jeg hadde fått lappen for sånn en uke siden. Vi var så dumme. Jeg visste ikke hva faen jeg gjorde. Men ja, etter det kvarteret så begynte det å dabbe av, han fulgte lenger og lenger bak oss, ja, og så plutselig var han borte. Ja, jeg begynte også å kjøre feil vei rundkjøringen og sånn, i stedet for å liksom ta hele rundkjøringen rundt da, så bare kutta jeg liksom rundt og snudde med en gang. Så du, i stedet for å kjøre til høyre? Var det ikke sånn vi mistet han ikke liksom... Nei, det var bare at han sakka farta etter hvert, for at han ringte og pratet med politiet om det. Ja, kanskje det. Så vi kom oss unna, og var sånn, yeah, ok, vi klarte det. Endelig, vi følte, vi var så avslappet. Og så plutselig så vi en politibil. Rett etter vi hadde sakka farta. Og da akkurat vi begynte å kjøre normalt, og så bare ser vi en politibil komme rett mot oss. Og lyset gikk på, og vi bare... Vi gikk i panikkmodus, begge to bare, oh shit. Å faen, kanskje ikke så smart. Vi gikk over historien, vi gikk alltid fartsgrensa, han trua vårs, vi frykta for våre liv. Jo, så politibilen snudde, vi stoppet på et busstopp, og så skulle vi ut og snakke med de. Jeg var så nervøs, jeg. Ja, vi bare sa, ok, det her skjedde, og det her skjedde, han trua vårs, han skulle ta vårs, han sa at han skulle drepe vårs. Ja, så gikk vi ut av bilene. Det første jeg tenkte var, vær casual. Latt som du ikke har gjort noe. Yngve, du har ikke gjort noe. Så jeg sto der da, med hendene, liksom, ta hendene dine, og så bare klaps de sammen. Som om du har klappet en gang. Jeg bare sto sånn, jeg, med hendene ned mot bakken, og bare plystet litt, kikket litt rundt. Jeg kjørte litt mer sånn uskyldig taktikk, sånn at jeg er bare en snill gutt som bare ble veldig redd. Ja, men du fiklet veldig mye med lommene dine. Ja, jeg var så nervøs, jeg. For at du begynte å svette litt, stammet masse. Jeg hadde så mye adrenalin da, i kroppen, at jeg hadde sånn utvidet pupiller eller noe. Ja. For han politimann trodde jeg hadde tatt noen narkotika. Så han tok masse sånn tester og sånn der, jeg måtte telle til 30 og gå på en linje og
Jeg lurte liksom på... Alfabet og baklengs. Ja, ja. Mens de kom bort til meg, da. Mm. De kom bort til meg, og så de bare så meg og tenkte, å, han her ser jo helt normal ut. Så jeg bare sto ved siden av bilen og så på deg ta den testen. Mm. Og så begynte de å sette litt spørsmål, da, bare sånn, hva skjedde? Og så fortalte jeg den historien vi hadde blitt enige om. Ja, jeg sa sånn at vi liksom, ja, og så kjørte vi der, og så, ja, vi kjørte sånn litt over fartsgrensa, sånn, ja, sånn 15 over fartsgrensa, men tenkte vi så lå vi sånn 80 over fartsgrensa. Ja. Og så det kom en sånn politikar bort til meg, da, og så sa jeg, tror du det her kommer til å ta litt lang tid, eller? Mm. Siden jeg har ting å gjøre klokka 2 på natta. og så han ba, nei, vi skal bare se om bilen deres ikke har blitt varslet om før, og at kameraten din her ikke har noe dop på seg. For det er ikke jeg som overdriver når jeg sier det var 3 politibiler som kom. Nei, det var 3 fulle politibiler. Det sto minst sånn 10 politifolk og bare pratet med seg selv. Å, fy faen. Og så sjekket de bilen, og så jeg hadde med en saftflaske, og de trodde at det var drugs oppi der, og jeg bare, nei, du seriøst, du kan sikkert smake det appelsinsaft, liksom. Og så de lukta litt, og så bare, ja, ok, vi tror på det. Jeg merker jeg fortsatt blir nervøs bare jeg snakker om det. Ja. Jeg er litt sånn der, fy faen. Men så, høydepunktet av å bli stoppet av politi for meg, er at det kom en drittsekk, 50-årig, mager, liten drittkjæring bort til meg, da. Politidama? Ja, politidama. Mm-hmm. Bare, du, om vi hadde tatt en doptest på deg, hva hadde den sagt? Ja. Og så, jeg vet, jeg har ikke tatt en sånn før, så jeg bare sa, jeg vet ikke, jeg er positiv, negativ, jeg vet ikke hvordan de funker. Mm. Og så hun det på sine bein, og bare, jeg prøvde å tøffe meg, men det funket ikke. Og så gikk hun tilbake og satt seg inn i politibilen, og så kikket stykk på meg resten av tiden. Og så fortsatte jeg samtalen med den hyggelige politimannen, da. Mm. Han jeg snakket med også var jo litt sånn hyggelig, og var sånn der, han merket at jeg var litt sånn nervøs, da. Mm. Så han liksom var sånn, ja, da jeg var i USA, da jeg var ungdom, så ble jeg stoppet av politiet. Og der er de veldig mye mer aggressiv og sånn, da jeg måtte legge meg på bakken og sånn, og jeg skjønner, det var ikke noe gøy, så jeg skjønner at ikke du synes det er noe gøy, men så jeg bare, ja, ok, jeg har ikke gjort noe gærent, det er helt sant. Så jeg bare sånn, ja, hvor lenge har du vært politimann da? Mm. 1,5 år, ganske kult, forbidra til samfunnet. Du hadde jo ikke gjort noe gærent, for jeg som hadde kjørt bilen. Ja, men jeg var med kjøret da. Jo, men sånn, de kunne ikke dømt deg for noe uansett, fordi du bare satt på liksom. Jeg fokuserte 100% av min viljekraft til å se uskyldig ut, og som jeg kjeda meg. Mm. Jeg liksom plystret og sparket litt steiner på bakken, og brydde meg ikke så veldig. Mm. Jeg synes jeg var ganske flink til å si det jeg sa og unnskyldningene, og jeg liksom, det var bare det at jeg var liksom nervøs, som de merket. Men ellers enn det, så er jeg veldig fornøyd med måten jeg snakket med dem på. Det er jo veldig flinke. Vi gikk opp på en advarsel. Mm. Så ble de sendt videre. Mm. For de hadde jo ikke noe bevis på at vi hadde gjort noe. Nei, de hadde bare en galmanns testament. Mm. Mm. Ja. Har du lyst til å gi en liten smakebit på flere historier som man kan høre om senere? Har du lyst til å gi en liten smakebit, baby? Jeg vil si at det har noe med gruver å gjøre, noe med nedlagte gruver. Mentalsykehus, noe mer med biler, noe med melk. Å, melk, ja. Litt sånn småinnbrudd, for å si det sånn. Og byggeplass. Og mennesker. Mennesker som er sure på oss når vi bare hadde litt gøy. Ja, sant. Rassør, da, det hele. Ja, og litt brannslokningsapparat. Litt gaffeltrøkker. Ja. Vi skal gjennom alt. Det er en hel del. Og alt er sant. Men ja, avslutter vi første episode der? Ja. Ja, supert. Tusen takk til dere lyttere. Jeg vil kysse alle deres romper. Jeg vil sleike alle deres rompehull, så... Ja, helst etter jeg har kysset dem på rumpa, da. Ja. Mm. Bare litt sånn... Bare sånn litt kyss med en gang. Etter hvert så blir det mer tunge involvert og sånt. Mm. Men ja, det her var episode 1 av Podcast. Yngve og Egil. Yngve og Egil. Tusen takk for meg. Takk for meg også.